Alta vil for mange høres helt fjernt ut. Men etter et år på folkeskole har jeg opplevd at Finnmark er så mye mer. Nå skal dere få se hva Finnmark har å by på. Med dype daler, endeløse vidder og høye fjell vil du aldri bli ferdig med å utforske Finnmark. I tillegg til flott natur har sentrum alt du trenger. Nå er det din tur til å oppleve Finnmarks skjulte perler.